Nei, dere kan bare veldig glad på meg. Musikk! Klart på skuldra, hvis ikke han kommer sånn, ikke noe skuldre. Musikk, ja. Ikke sant, du må agere med gang. Ja. Men nå må ikke dere gå før han dere sammen på etter det. Nå må dere passe på uttrykk. Kom igjen! Kjør på nå, gutter. Wow! Dere skulle kan komme fra av der. Aldri vært. Her er det ingen folk, ikke har jeg mobildekning heller, derfor underholder jeg meg med å heise opp Alex Alexander. Nei, du begynner med det der. Ferdig.